På 1900-tallet kom Rakstad-avis, men på den tid het det Budstikken. Avisen har vekslet mellom navnene Rakstad-avis, Østfold Bygdeblad og tilbake til Rakstad-avis igjen. Dette er sånn logoen ser ut i dag. På neste side ser du logoen til Østfold Bygdeblad, som det het før. Grunnen til at de har byttet navn er fordi de valgte å følge grunnleggerens tanker. Det var Krist Kristensen som startet Budstikken. Han var en forretningsmann, og han var opptatt av at rakstingene fikk fyldige møtereferater fra kommunens gjøremål, men også at de fikk lese kunngjøringer av aktiviteter, møtevirksomhet, lister over avdøde, fødte og gifte, og lignende. På bildet ser dere Rakkestads redaktør Elin Marie Rud. Lokalavisen var nødvendig for rakstingene på 1900-tallet og frem til i dag. På første del av 1900-tallet hadde ikke flesteparten av rakstingene annen samfunnsinformasjon enn lokalavis. I dag ser vi at situasjonen er helt annen. I dag tilbyr Rakstad Avis en nettutgave av avisen i tillegg til papirutgaven. Det er helt tydelig at tilgangen på informasjon har endret seg med årene. Avisen har også vært med oss i gode og onde dager. Når vi er glade, er avisen det også, uansett. Når Diplomis ble lagt ned, var det mange som mistet jobben, men Rakstad Avis var som alltid på stedet. Rakkestad Avis har trofast gitt ut aviser i nesten 112 år. De følger rakstingen i mange ulike aktiviteter. Fra sport, politikk, annonser, gleder og ulykker. De har mange faste abonnementer, og de har ikke tenkt å gi seg med det første. Kilder: Google, Wikipedia, Underhuset, ara.no og litt hjelp av lærer.